Ja. Hvis du husker den siste videoen angående den der self-stirring cup, det vil si den som jeg blandet kaffe og Baileys i, som burde ha tålt å ha viske i, men som den var jeg beregnet for også, men det var en feil på den, så jeg fikk sett den tilbake til Teknikkmagasinet i dag. Jeg hadde ikke kvittering, men jeg hadde bevis på nettbanken som jeg tok med ned, og da ordnet seg det med en gang. Så jeg hadde ikke flere enn av de koppene, og jeg bare gikk ut etter samme koppen en gang til. Så jeg tenkte meg på forhånd hva jeg skulle ha, for jeg samlet egentlig på et sånt spesielle ølglass og sånt nå. Da kom jeg opp med den her. Den der kjøpte jeg i fjor. På halvannen liter. Jeg brukte en gang, eller bare for i fjor kjøpte det, stemmer det. Det er på 2 liter. Skal jeg da vise forskjellen på det? Jeg tar det bort til sofaen her, for da er dette er det sammenlignet. Nesten likt innpakket. Men nå skal jeg se hvor stor forskjell det er på innpakningen. Den regner jeg med bare et lokk. Jeg ser det her. Wide mouth. Jeg vet ikke om du får tak i lokk denne gangen. Eller du kan bruke andre typer lokk. Men jeg kommer ikke til å bruke lokk på den. Jeg bare virker solid i hvert fall. 2 liter. Det er den da. Den er litt verre å få ut. Sånn ser den ut på siden av den andre. Så skal jeg se tilbake igjen. Og den tar jeg meg inn og vasker her, så får jeg vekk. Disse poldritten, den tar jeg med å vane meg inn nå. Ja, kan ta den her, tenker jeg, sånn. Faen. Alt det skal dette ned nå. Så skal jeg prøve denne grunnen etter at jeg har fått vaske den. Sånn, nå skal jeg kopiere noen filer over, og så skal jeg begynne å redigere i hvert fall 2-3 filmer i kveld. Den her skal jeg fylle opp nå, for nå har jeg akkurat vasket den opp og tørket den. Så nå skal jeg fylle opp den, nå greier jeg ikke å fylle den helt opp, nå fyller jeg bare en liter på den, og så får vi se hvor fort jeg drikker opp den. Men nå bruker vi ikke mer enn en halvtime, tenker jeg. For hvis jeg fyller opp hele den her, så blir den jævlig fort tam. Her er en halv liter akkurat. Nå skal jeg fylle på en til. Jeg vet ikke nøyaktig hvor nøyaktig de strekene er, men en halv liter min er over den D-tallet der, ser du. Sånn, nå har jeg fylt opp 2 halv liter her. Det vil si, det er en halv halv liter med streken der. Det er 1 halv liter. Det er 1,5 halv liter. Det er 2 halv liter her. Når det er engelsk halv liter her, så 64 ounces, 64 ounces, 2 liter, 2 liters. Så det går alt i alt 1 liter, 1,5 liter, og så 2 liter er på toppen her omtrent, men det var vits med å fylle den helt opp. Men nå skal jeg ta den første slurken. I kvelden skal jeg bare få merke de filene jeg skal ha over fra kameraet mitt, så jeg får gjort det før jeg begynner å hive meg noen ting som helst. Så jeg skal ikke hive meg noen ting heller, jeg skal kose meg med de sprø bacon-sorene der.
Og noen få øl her, skal vi se. Da blir det at jeg tar og legger til de videoene som jeg skal ha over. Eller bildene heter det da. Nå kopierer jeg den over de bildene jeg har tatt i på turen i kveld, og så nå skal jeg ta kveldens første slurk og halvliter. Og første gangen jeg prøver å drikke fra det glasset her. Jeg har aldri drikket fra et glass, sånn som det her, eller ja. Og så nynner jeg på et syltetøyglass og en flaske og et glass. Ja, ølglass da. Skal vi se. Det var grei med tyngde i det, ja. Ikke ubehagelig. Tyngde selvfølgelig. Men da har vi snakket om en liter med væske i glasset, og glasset veier jo like mye som en halv liter. Så den løfter jo på halvannen kilo omtrent. På hver slurk, helt til du går til bånd, og da begynner det lettere selvfølgelig. Åpenbart. Nei, da får jeg fortsette her. Da får jeg si at ikke glem å lik, del, og så subscribe hvis ikke du har gjort allerede, og trykk på bjelleknappen. Så skal jeg kose meg med takk for at du så på. Ha det godt.